Hei, jeg heter Magnus Nord. Velkommen til denne lille opplæringsfilmen i Camtasia Relay 4. Både Uninett og Oslofjordalliansen har i det siste oppgradert versjon 4, og her skal jeg vise deg hva du trenger å kunne for å bruke Camtasia Relay 4 den aller, aller første gangen. Hvis du skal laste ned denne programvaren, så går du enten inn, hvis du er en del av Oslofjordalliansen, så går du ned på relay.hiof.no. Eller hvis du er en del av andre utdanningsinstitusjoner i Norge, så går du inn på Relay, ecampus.no/relay. Hvis du ikke har fått deg brukernavn hos Uninett, så kan du få det gratis på denne adressen, screencast.ecampus.no/registrere. Og det eneste du trenger da, det er et feide brukernavn og passord. Eksemplene som kommer i dag kommer fra Høgskolen i Østfold og Oslofjordalliansen sin Relay-server. Jeg logger meg inn på serveren med brukernavnet mitt, som er da feide-brukernavn, og feide-passordet mitt. Hvis du ikke får automatisk brukernavn og passord, så kontakt systemansvarlig. Så trykker vi på Sign in. Da logger vi oss inn på Camtasia Relay-serveren som brukeren din, og her kan du gå bort til høyre og trykke på Download Camtasia Relay Recorder. Trykke på den. Da får du inn, og så må du velge hvilket operativsystem du ønsker Relay for, om det er Windows eller Mac, og du kan faktisk også installere det på en minnepinne. Når programvaren er installert på din datamaskin, så får du opp et ikon på skrivebordet. Kan se ut sånn som her oppe hos meg, Camtasia Relay. Og hvis du dobbeltklikker på Camtasia Relay, da får vi muligheten til å logge oss inn i programvaren. Vi skriver da inn brukernavnet vårt og passordet. Hvis du vil at den skal huske det til neste gang, så trykker du på Remember Me. Og så trykker du på Log in. Da kommer vi inn i Camtasia Relay. Her tenkte jeg at jeg skal gi deg en liten opplæring nå på de viktigste funksjonene du trenger for å kunne bruke Camtasia Relay. På en måte kan det være veldig enkelt, men første gangen må vi gjøre noen tilpasninger. Aller først må vi velge en god mikrofon. Jeg anbefaler å bruke en USB-mikrofon, for når du går inn og trykker her på Audio, så blir det lett å kjenne igjen navnet på den mikrofonen som du bruker. Her kan det være mange, så du må av og til bla deg nedover. Så trykker du på den mikrofonen du vil bruke, og så trykker du på OK. Så går du bort og trykker på Display. Det er hvis du skal ha flere enn én skjerm du ønsker å gjøre opptak på. For de fleste av dere så tror jeg ikke det er aktuelt. Her nede vil dere få en preview av det vindu som du kommer til å ta opp når du starter opptaket. Nytt i versjon 4 er at vi kan koble til et webkamera og få et talking head, sånn som du ser nede i høyre hjørne på denne filmen. Hvis du trykker på kamera, så vil du få opp de tilgjengelige kameraene som er på din PC til enhver tid. Så kan du klikke på det kameraet som er der for å få et videoopptak nede i høyre hjørne. Ofte så er det mange av studentene som setter pris på å faktisk se læreren når det blir snakket. Du kan bruke Camtasia Relay enten til å ta opp videosnutter med opplæring, eller så kan du ta opp hele forelesninger. Og da anbefaler jeg i hvert fall å ha talking head nede i hjørnet. Default, altså som standard, så er det ikke koblet til noe webkamera når du velger Camtasia Relay opptak. Så hvis du ikke gjør noe valg på kamera, så kommer det ikke noe bilde. Så er det mulighet til å velge hotkeys, og det anbefaler jeg deg. Det er en god vane å ha. I stedet for å hele tiden stoppe opp og begynne på nytt, hver gang jeg liksom glemmer hva jeg skal si i denne filmen her for eksempel, så trykker jeg på F9, pauseknappen, så tenker jeg meg om hva jeg har tenkt å si, så trykker jeg på F9 igjen for å starte opptaket, og så jobber jeg videre. Her inne på hotkeys så kan du få velge absolutt hvem du vil, hvilken tastekombinasjon du ønsker, men jeg anbefaler deg å bruke F9 for pause og F10 for å stoppe opptaket. For det er det som storebroren Camtasia Studio bruker. Og i enkelte profiler i Camtasia Relay så kan du faktisk ta opp noe som heter CamRec-filer, slik at du kan bearbeide det i Camtasia Studio.
Hvis du ønsker tilgang til noe sånt nå, så må du kontakte systemadministrator, fordi det mer enn standardtilgangen. Og grunnen til at vi ikke har gitt det til alle, at det skal være så enkelt som mulig. I dette vinduet her så ser du hvordan opptaket kommer til å se ut, og her det alltid lurt å gjøre klar den programvaren som du skal bruke i bakgrunnen bak programmet, slik at det ligger klart i det du skal starte opptaket. Så det standard som profilen som vi anbefaler å bruke. Hos enkelte av dere brukere så må dere inn og velge hvilken profil dere skal ha, og det kan være litt forskjellig fra bruker til bruker. Titel viktig å ha, som forteller hva dette opptaket handler om. Og jeg anbefaler å bruke litt omfattende, litt lengre titler, og jeg anbefaler også at dere skriver inn en forklaring på hva dette opptaket av. Det synes kanskje ikke så viktig der og da, men for de brukerne som skal bruke opptaket dette viktig. Det også med for å hjelpe deg å skille opptakene dine etter hvert som det begynner å komme mange. Så jeg anbefaler titel og forklaring på dine opptak. Så det her borte til høyre. Der det først et lydmeter. Det viktig å bruke en god mikrofon, og det viktig at lydmeteret beveger seg. Jeg anbefaler at du bruker funksjon auto, som stiller høyden på lyden automatisk. Du kan også velge å ta vekk auto og stille lyden manuelt, men de fleste av oss vil nok ønske å bruke auto. Hvis du vil gjøre en test for å sjekke at bilde og lyd ser ålreit ut, så kan du trykke her på test. Tar det litt tid, og så starter vi et opptak. Her går opptaket nå, og jeg trykker på stopp. Og da kan jeg igjen gå inn og trykke på play for å høre og se hvordan det endelige opptaket vil bli senest ut. Har det litt tid, og så starter vi et opptak. Her går opptaket nå, og jeg trykker på stopp. Det var den. Jeg trykker på close, og da lukker den opptaket, og det virker jo som jeg klar for opptak. Så tenker jeg meg hva jeg skal si, og så ønsker jeg meg selv lykke til og trykker på record. Kort oppsummering har vi gjort så langt. Vi har logget inn, vi har skrevet inn en titel, vi har skrevet inn en forklaring, og vi har trykket på record. For neste gang du bruker, så husker den innstillingene fra forrige gang. Ok, snur film, vi går for opptak. Står det waiting, så får du nedtelling 3, 2, 1, og så begynner opptaket, klokka forsvinner ned, og du i opptak. Og du kjører nå opptak fortløpende. Hvis du plutselig stopper opp litt og ikke husker hva du skal si, trykk F9 for pause, og så trykker du på F9 igjen, og så fortsetter du opptaket. Hvis du ferdig med opptaket, så trykker du på F10. Hvis du ikke vil bruke disse hurtigtastene, så kan du alltid gå ned og klikke på ikonet her nede på oppgavelinja. Trykke på den, gå opp og enten trykke pause eller trykke stopp. Og når du ferdig, så kan du hoppe rett ned og trykke på submit med en gang, så det sagt. Hvis det var noe i starten eller slutten av opptaket du ikke ønsker å ha med på originalen, så trykker vi på trimming. Hvis jeg trykker på trimming her nå, så kommer jeg inn. Jeg kan gå og trykke på play. Og så begynner opptaket. Trykker pause. Kona her nede på oppgavelinja. Trykker på det. Hvis jeg nå for eksempel ikke skal ha med det klokka vises oppe på skjermen der, så kan jeg dra denne som viser hvor jeg i opptaket til der jeg vil at opptaket skal slutte, og så trykker jeg på den knappen her, og da tar den vekk slutten av opptaket. Og når jeg samme kan jeg gjøre med starten, og når jeg på fornøyd, så trykker jeg på submit. Og da sender jeg opptaket til serveren etter jeg har trykket på OK her. Og da det viktig at vi online en stund, slik at opptaket blir flyttet fra PC-en vår over til server for bearbeiding. Jeg skal vise det litt skjematisk her nede. Jeg har et bilde av hva som skjer for nå. Vi gjør opptak med for eksempel en bærbar PC. Vi trykker på record. Når vi ferdig, så trykker vi på stopp. Så trykker vi på submit. Opptaket vår sendes til en server for bearbeiding. Og så får vi en e-post tilbake med adressene til hvor de forskjellige videoopptakene våre å finne, og så kan vi distribuere det videre.
Jeg tenkte jeg skulle vise nå hvordan ser det ut når en sånn e-post kommer tilbake fra serveren. Hvor lang tid det tar, det avhengig av hvor mye jobb serveren har å gjøre. Hvis det mange som står foran deg i kø, så tar det lengre tid. Hvis det ikke så veldig mye å gjøre, så går du rett inn på førsteplass og får automatisk N-koda, som det så fint heter, filmen din til riktige formater. Ok, vi går inn i e-postleseren min for å se på en e-post fra serveren. Her e-posten. Her står det når han laget. Det står også titelen vi skrev inn. Hvis vi skrev en forklarende film, utforming av forklaring hva filmen handler om, så blir det stående her. Så står det også hvor lang filmen er. Litt avhengig av hvilket oppsett du har valgt, så får du da forskjellige filtyper tilbake til forskjellige bruk. I Oslofjordalansen så bruker vi Flash for å se i en nettleser, eller iPad for å se på en nettbrett, det kan også være Galaxy Tab, og så kan det være for iPhone, kan også være en Android-telefon, altså bildestørrelsen tilpasset i forhold til det formatet du ønsker å se på. Så hvis du ønsker å videreformidle denne informasjonen til noen andre, for eksempel en studentgruppe, så går du opp og trykker på videresend, og hvis du så heldig å ha en distribusjonsliste med alle e-postadressene til studentene, så bare sier du den, og så videresender du den e-posten. Et lite opps der, det viktig at den e-posten som studenten mottar, at studenten husker på å vise den som HTML, for hvis ikke så blir ikke disse linkene klikkbare, og disse linkene blir veldig lange. En annen måte å gjøre det på at du finner den, for eksempel Flash her nå, og høyreklikker på der det står View, og velger kopier hyperkobling. Da kopierer du linken til filmen, slik at du kan gå ut på en webside eller inn i et LMS som Fronter Elites Learning, og distribuere den her til studentene. Trykker du kopier hyperkobling, så tar du med deg den. En annen måte du kan gjøre det samme på, at du klikker på linken. På denne måten. Og så kan du gå opp og klikke på adressen på toppen, og så kopierer du den videre. Jeg må jo si at Relay lager utrolig lange og fæle URL-er. Men sånn det noen gang, når man skal ha forklarende tekster på det. En tredje måte å gjøre det på, som jeg har brukt en del ganger, det at jeg merker all teksten inne i e-posten. Trykker Ctrl-C, og hos meg så bruker vi Fronter, så går jeg inn på Fronter og oppretter et Fronter-dokument, og så bare limer jeg inn dette her i Fronter-dokumentet. Og hvis det flere forelesninger, så legger jeg ofte den nyeste øverst, og så det på forsiden i Fronter, så ligger alle opptak av forelesningene, og akkurat det som står på skjermen her nå, fortløpende med den riktige informasjonen om forelesningen. Jeg har dessverre ikke funnet noen god måte å automatisk distribuere dette her til en RSS-feed eller til en frontegruppe eller noe sånn automatisk så langt. Da håper jeg du har fått lyst til å gjøre opptak i Camtasia Relay. Det et fantastisk enkelt program. Start programmet, skriv inn titel, trykk på record, vent opptaket starter. Når opptaket ferdig, så går du ned på oppgavelinja, trykker stopp, og trykker på submit, og trykker på OK. Og da du ferdig med opptaket. Kan brukes til å ta opp små snutter, eller det kan brukes til å tape hele forelesninger. Jeg anbefaler ikke nødvendigvis å lage så veldig lange økter, og heller lage første time, andre time og tredje time. Men jeg må jo innrømme selv at jeg pleier å ta opp 4 timers forelesninger, og da pleier jeg ikke å klippe, jeg pleier å lære studentene å spole over pausene, slik at de finner fram til neste time starter. Det gjør man nederst i selve opptaket. Når man går på play på opptaket, så det en sånn linje her helt nederst som studenten kan hoppe videre fremover i opptaket på. Og hvis du bruker PowerPoint i presentasjonene dine, ja, da får du automatisk opp en sånn flott innholdsfortegnelse her borte til venstre, som du ikke bør tenke på å lage selv i det hele tatt. Han tar automatisk PowerPoint-slidene dine, og lager det slik at du kan hoppe rundt i videoen til den riktige sliden. Det nesten for godt å være sant, men test det neste gang du bruker PowerPoint. Jeg ønsker deg lykke til i bruk av Camtasia Relay, et av mine favorittverktøy. Thumbs up for meg, lykke til!